det er liksom litt for slapp fiskene da, på denne banen. Hvis de ikke går opp til fløyen, da... Ja. Da tar du banen, hvis ikke går. Ja. Tar du banen. Vi skal, er vi framme, altså? Er det der vi skal spille på tuppen? Det er så fint, da. Oi. Oi. Som band så er vi helt referansefri egentlig. Altså, vi har ikke noe som vi på en måte hører på som vi prøver å følge etter eller noe sånt. Vi bare drar inn alle våre forskjellige referanser og så koker vi det ihop og så improviserer vi med det. Og så blir det på en måte vårt sound da, kan du si. Jeg tror det er en liksom blanding av åpenhet og kompromissløshet, tror jeg. Mm. I alle fall når det gjelder oss tre. Fordi at det er liksom, i og med at vi har så forskjellig bakgrunn, så er det noe med å liksom dra hverandre, kanskje, i ulike retninger. Men det synes jeg har vært spennende med å jobbe med oss tre nå i det siste, i hvert fall, er at den har en slags innfallsvinkel om å ikke nødvendigvis tenke hardingfel, gitar og tromme, men tenke det som et helhetlig instrument, da. Og kanskje enda mer som en felles frase, liksom, at han starter når jeg kommer i midten, og han fullfører han på en måte. At det blir på en måte ett instrument i stedet for å tenke, ja, nå er jeg trommeslager, eller nå er jeg gitarrist, eller komp, eller solist, eller... Det blir en veldig sånn homogen tanke, i hvert fall. Litt sånn tannhjul i et maskineri, eller sånne forskjellige størrelser og sånn som gjør en helhet, da. Så kan du faktisk få en sånn litt sånn stor rytme, kan du si. Motstander er jo utrolig viktig for å få fram det som er vakkert også. Altså, hvis det er bare vakkert hele tiden, så opplever du jo ikke som vakkert lenger. Da blir det litt sånn, kanskje litt platt. Det er veldig viktig, og det jobber vi jo alle med egentlig, å få fram den motstanden. Erlend gjør det med måten han behandler tonen på, Øyvind gjør det sammen. Så det er en utrolig viktig del av prosjektet. Det er en veldig viktig motstandskvalitet Stephan kommer med i det ensemblet som er helt unnværlig for at det ikke skal bli for snilt, rett og slett, eller bli for, nesten for lett tilgjengelig. Liksom. Det må være en liten brodd der som gir litt motstand. Liksom. Dette er jo virkelig en plass hvor du kan få uttrykk der, altså hvor du kan få plass.
det bare ta den plassen så får den. Det är väldigt lite krangling, väldigt lite sån ja. Vi jobbar ju om ett fällesmål om att resultatet ska bli så bra som möjligt liksom. Så det är ju hela tiden söka mot en annan. Tänker jag och finna en energi eller något i lag då. Man stoler veldig på hverandre, det er veldig viktig. Når vi liksom kaster oss inn i en fri improvisasjon, så er du liksom ute med kompisene dine og skal prøve å lage noe, og det vet de. Du sitter kanskje på en veldig sterk idé selv, føler du, og så skjer noe annet der borte, og så må man kanskje velge å bli med på den vegen som skjer der borte, og så er det mye bedre enn du selv hadde egentlig tenkt, og så blir du overrasket, og så blir du for en stor opplevelse selv igjen, liksom. Og så har du det gående, og så blir det en bra kveld. Ja. Det er gøy. Det er absolutt da det er gøyest, når man har på en måte fått masse overraskelser underveis. Ja. Definitivt. Det är en av de tingene som jag synes det är så fint med musik, altså, att det en kan fortelle något helt annat och kanske ändå mer allmängyldigt på ett vis. Kan liksom, det är frigörande och liksom bara kunna prata abstrakt liksom. Ja, för tolkningspotential i på måte, instrumental musik är ju det är oändligt. Du kan ju tolka det akkurat som du vill och det är det som är gøy, og hvis folk kommer og har hørt musikken din og kommer til deg og sier de tolker det sånn og sånn, og så kommer noen andre og har hørt det på en helt annen måte. Men alle har hatt en opplevelse, alle har hatt, på en måte, fått noe ut av det på godt eller vondt.